I dag det skal bli en kort video om grafisk avlengsning av en rett linje. Det Mari som har en telefonabonnement. Det koster 150 kroner i måneden. Hun betaler 50 øre per minutt du ringer. Og formel for utgiftene Y, hvis du ringer i X minutt per måned, gitt av formelen Y er like en halv X pluss 150. Altså utgiften hennes. Utgiften hennes, det kalt Y, og det finner du langs den koordinaten der. Og hun ringer i X minutt, som representert med X-koordinaten, nei, X-koordinaten som finnes, som ringet rundt i grønt der. Ja, hvor mye koster det hvis du ringer i 200 minutter, kan være et sånn typisk eksempel du spør om. Hvordan vil du avlese det? Ja, da må du gå til 200 da. 200 er det der, og så trekker du en rett linje. Se om jeg finner en rett linje her. 200 og opp til grafen. Aha, der krysser du grafen din, og så må du ta en rett linje fra det punktet, og så bort til y-aksen. Og så leser du av på y-aksen, og det du leser av, det det tallet som skal stå her da. Og du ser det jo ikke akkurat her, men det skal være 250 kroner. Ja, la oss si at du ringer for i 500 minutter. Hvor mye vil det koste? Ok, 500 minutter. Ja, en annen farge på rødt. 500 minutter. Ja, da starter jeg på 500, og så går du opp til grafen, og så går du fra der du krysser grafen, og så går du bort over til y-aksen. Og så leser du av. Hvis du snakker i 500 minutter, så må du betale 400 kroner. Men du kan også bruke denne grafen andre veien. Du kan se, ja, hva hvis hun har 300 kroner? Hvor mye kan jeg ringe for hvis jeg har 300 kroner? Og da vil jeg virkelig ta en annen farge igjen, da tar jeg grønn da. 300 kroner, ja, da må du starte på Y, fordi det er så mye penger her, og så går du bort til grafen, og der kommer du bort til grafen, og så tar du og leser av rett ned derifra. Og hvis du starter med at du skal ha 300 kroner i utgangspunktet, ja, så kan du ringe i 300 minutter. Skal ta enda et eksempel på det her da. La oss si at du har 200 kroner som du kan ringe for en måned. Hvor lenge kan du ringe da? Ok, 200 kroner, da starter vi på 200 kroner, og så tar du bortover til du krysser grafen, og så tar du fra det punktet du krysser på grafen, og så leser du av ned på, nå ser jeg at jeg bommet litt rann, men det får noe være, det var litt skjev. Hvis du har 200 kroner å ringe for, så får du ringt i 100 minutter. Ok, det var vel alt jeg ville si om hvordan du har grafisk. Du leser ting grafisk. Du kan gjøre det begge ved, og du kan starte med x-aksen for å finne ut hvor du er på y-aksen, eller du kan starte på y-aksen, gå rett bort til grafen, og lese nedover på x-aksen hvor langt du er kommet til. Takk for meg.